for både Glimt. Hvem I Faris da fort også kan bli matchvinner I andre enden av banen. Stor og sterk til Terkelsen. Han prøver å skyte han. Det kan bli skummelt. Det her får Haugesund. Bruno Leite skyter! Haugesund! Sjokk åpner på Aspmyra! Den kapverdianske landslagsspilleren Bruno Leite som da hentet tilbake til FK Haugesund. Bruno Leite. Frekk liten passning der av Payasiti også. Han legger den perfekt til rette for Bruno Leite. Ja, en frekk tunnel der også på Odin Bjørtuft og helt nede I hjørnet. Bjørkan har med seg Pellegrino, velger Berg sentralt. Ja, vipper den til Bjørkan. Ut til Pellegrino som skyter over målet til Egil Selvik. Fortsom start på denne fotballkampen. Se Bodø Glimt også hele tiden leter etter bakrommet. Se på Bruno Leite. Nydelig gjort. Blir det litt for fikst fra Sory Diarra. Spekuleres det også I Tobias Fjell Gulliksen da, inn hos Bodø Glimt fra Strømsgodset. Pellegrino inn I feltet. Stusses. 10 sider for mål. Fint gjort av Fredrik Bjørkan til Pellegrino. Bjørkan med på overlap. Blir brutt. Det frispark. Det kanskje fort også et gult kort til Odin Bjørtuft. Det blir det også. Kommer for sent inn I den duellen. Mister den til Sørli. Han har fart. Finner Grønbæk mot Pellegrino. Og legger den til Bemi Faris. God redning av Egil Selvik. Da ser vi hvorfor. Krasje med sin egen lagkamerat Sande. Sorry Diarra. Se her da. Blir kanskje for skrått hold, skyter I nettveggen. Stor mulighet det for Haugesund. Rønbæk inn I feltet mot Saltnes. Og begynner å nærme seg noe nå bak muren. Så ikke det skal komme noen markkrype. Pellegrino! Ai, det vil seg ikke der heller. Sjøvold til Grønbæk, tilbake til Sjøvold. Inn I feltet, Pellegrino! Ikke denne gangen heller, med å nærme seg en Bodø Glimt-skåring. Hjemmelaget maler på. Fremover. Haugesund I ubalanse. Se om Bodø Glimt kan utnytte det da. Berg kommer I returrommet. Åh, så det Egil Selvik. Se det Diarra. Fint gjort. Ja, se på den her da. Det nydelig. Får også gitt den videre til Sory Diarra. Åh, kjemperedning av Nikita Haiken. Sjøvold til Patrik Berg, til Bjørkan, inn I feltet, Pemi Faris. Passerer vi straks to spilte minutter over tiden. Haugesund bryter. Skal de få til noe helt på slutten da? Nei, det var det siste som skjedde. Lagene går til pause. Bruno Leite da har kommet seg på beina. 1-0 til pause. Hva synes du om det dere leverte? Nei, det...
Det helt ok med henge I stroppet her. Det et meget godt gående glimtlag. Det, ja, vi må spille en bedre andre omgang, skal dette heller inn. Lykke til. Takk. Ja, det var Jostein Grinau da. Så altså, skyter Bodø Glimt rett ut av startblokkene. Amahl Pellegrino innenfor 16-meteren. Pemi Faris! Ah, det tok 28 sekunder før ballen lå I mål. Og man like langt her på Asmera for et angrep av hjemmelaget. Brunstafet, se den kirurgisk perfekte passningen fra Sundmøringen. Pellegrino, servereren på åpent mål til Pemi Faris. Ja, det rett og slett en klasseskåring av de helgule fra Nordland. Sjette målgivende passning også. Ja, se her da. Sørli, Sørli! Egil Selvik stopper den. Ser vi det igjen. Sondre Brunstafet, herlig inne opp til nå. Sørli som skjærer inn. Bjørkan, høyt I banen. Ut til Berg. Han skyter. Ja, rett på keeper. Retur! Ja, den også. Rett på Egil Selvik. Fint gjort. Han blir meid ned der. Sørli av ballen. Skyter! Og 2-1 til Bodø Glimt. Sondre Sørli finner åpningen helt nede ved stolperota av Bodø Glimt. Har snudd denne kampen her på hodet på 10 minutter. Han kommer inn på laget. Plen I Norsjogel ute med skade. Han benytter muligheten, snapper ballen, løfter blikket, pang! 2-1 til Bodø Glimt. God på små flater, kvikk I beina. Herlig utført av Nordmøringen. Haugesund har mer enn nok med å forsvare seg, Patrick Berg. Av Bjørkan til Brunstafet, videre mot Amahl Pellegrino, ut til Sjøvold som skyter! Den her da! Nei! Nesten omgangens tredje Bodø Glimt-skåring. Maler på, skaper sjanse på sjanse, presser FK Haugesund helt inn I egen 16 meter. Tas av, og mannen som hadde målgivende til Bruno Leite, Payasiti, tas av. Julius Eskesen da, til bake fra skadedansken, skåret her I fjor I 1-1-oppgjøret. Martin Samuelsen har henvist til benken til denne kampen her. Startet jo mot Viking I Stavanger. Brunstafet. Tilbake til Bjørkan. Han skyter rett på Selvik. Så mister ballen tilbake til danske Grønbæk. Inn I feltet. Her da! Rett på Egil Selvik. Bryter høyt igjen der Bodø Glimt. Gi videre til Grønbæk. Vipper til Pellegrino. Så han prøver seg på litt akrobatikk. Innenfor 16 meter. Bygger opp et land her nå, Haugesund. Terkelsen inn I feltet. Sory Diarra skyter! Ja, I stanga retur! Ja, blir satt I mål! Haugesund utligner på Aspira! Innbytter! Martin Samuelsen setter! Nei, så det ikke mål. Det avblåst for offside. Den har blitt sjekket på var. Sparebank 1 på Norges jury har kåret dagens Glimt-gutt, og det ble nummer 27, Sondre Sørli! Det Sondre Sørli som går av.
framover til Brunstafet, videre til Sjøvold, får nesten tak på den. Spiola, som ikke har spilt siden 12. august I år. Fin scoring helt I starten av andreomgangen. Gir plassen da videre til Gunnar Espejord da, som endelig tilbake fra sin lyskeskade. Og der blåser dommer Svein Tore Sines av dette oppgjøret. Bodø Glimt, de vinner 2-1.